Side 257, ideell verden, så kjenner vi sannsynlighet. Ideell verden så har vi sannsynlighetsteori. Så, ideell verden, punkt 1, ideell. Så har vi sannsynlighetsteori, og vi kjenner suksesssannsynligheten P. Sannsynlighetsteori, teori, kjenner P. Og kjenner jeg P, sannsynligheten for at du blir frisk, så er det for eksempel P lik 0,8, så er dette sannsynlighetsfordelingen. Da ser vi at det er to mulige utfall. Det er altså vektinger til den stokastiske variabelen for forskjellige mulige verdier av x. Husk hva x var. Hva var en stokastisk variabel? En stokastisk variabel, det er en størrelse som er utstyrt, som kan ha flere verdier, og som er utstyrt med... Så hva er en stokastisk variabel utstyrt med? Kan ha flere forskjellige verdier. Hva er en stokastisk variabel utstyrt med? Vekt og verdier. Altså flere forskjellige verdier med forskjellige sannsynligheter. Med visse sannsynligheter. Og den vekta som det er utstyrt med, det vi kaller P av x lik x da, her nå. Og her ser vi jo det. Her er vektfordelingen til den der. Den er bare to utfall den her da. For den er ganske enkel. Vi har altså at x en, og sannsynlighet P, og sannsynlighet her er 1 minus P. Frisk eller ikke frisk? Så hvis vi hadde kjent den, så er det greit. Da skriver vi her at x er lik B, P er lik 0,8. Neste. Problemet med sannsynlighetsteori. To. Problem med sannsynlighetsteori. Teori, P er lik ukjent. Det er problemet. Jamfør sykesøstra og pasienten som på en måte aldri ble enige om hva sannsynligheten er. Og det er ikke noe du ble enige om, det er noe du er nødt til å observere og måle. Uten sannsynligheten P så kan du ikke trekke konklusjoner om mengden, og da vet vi ikke hvordan den der ser ut. Og det er problemet vårt. Løsningen på dette her, kan alle slå på PDF-side 259, løsningen er å gjøre statistiske forsøk. Løsning. Gjør statistisk forsøkrekke. Statistisk forsøksrekke. Og det her er det fire steg vi skal se på. Vi er nødt til å gjøre forsøk for å slutte å synse. Vi skal synse mindre i logistikk, vi skal synse mindre i revisjon, vi skal synse mindre i økonomi. Da må vi gjøre observasjoner. Trekke konklusjoner ut fra det vi har gjort. Og i den sammenheng så er det fire steg. Steg 1. Steg 1, hvis vi kaller den her, ikke 1 og 2 da, men vi kaller den A og B, slik at vi ikke blander. A. Tilfeldig. Steg 1, tilfeldig utvalg. Vi trekker tilfeldige, for eksempel 100 pasienter, ut fra populasjonen, av dem som har sykdommen. Hvis det er 10 000 personer i Norge som har sykdommen, så tar vi og trekker ut for eksempel 100 og ser ekstra nøye på de 100. Gjør et utvalg. Det er steg 1. Utvalg. Steg 2. Gjennomføring av forsøksrekken. Gjennomføring av forsøksrekken.
Vi tar de 100, og så observerer vi hvilken pasienter som ble friske, og hvem som ikke ble det. Altså, dette er observasjoner. Eller, sagt på en annen måte, målinger. Vi måler hvem som ble frisk, og hvem som ikke ble det, under visse kriterier. Så tar vi det vi kaller beskrivende statistikk. Det er altså, vi må beregne nøkkeltall utifra de observasjonene vi gjør av de 100 utvalget. Så vi tar beskrivende statistikk. Men det mener vi. Vi beregner nøkkeltall basert på de dataene vi har av de 100 pasientene. Og det vi mener om da skal komme tilbake til ganske snart, det kan for eksempel være median, gjennomsnitt, typetall, variasjonsbredde, empirisk varians, empirisk standardavvik og kvartilavvik. Det er bare noen som vi nøkkeltall, og det er de nøkkeltallene vi skal se på. Disse nøkkeltallene er bare noen, det eksisterer flere nøkkeltall enn dette. Men i vårt kurs skal vi nøye oss med å se på disse her. Og veldig enkelt skal vi si at median, gjennomsnitt og typetall, det er lokaliseringsmål. Skal komme tilbake dette. Lokalisering, fantastisk fint skrevet. Og de andre her, som er et mål på tyngdepunkt, og andre her er da et mål på usikkerhet. Usikkerhet. Altså et mål på variasjon. Så vi kan se noe av tre av dem er et mål på tyngdepunkt, for eksempel gjennomsnittet er jo det, det kjenner vi jo, gjennomsnittshøyden til folk. Et mål på hvor er midten hen. Mens det vi kan si som variasjon, variasjonsbredde, varian, standardavvik og kvartilavvik, det sier hvor mye variasjoner er det? Hvor mye usikkerhet er det? Er det store variasjoner i høyden på folk, eller er det liten variasjon på høyden på folk? Og det er det vi mener med nøkkeltall. Og til slutt, steg 4, det får jeg kanskje plass til her, da finner vi faktisk sannsynlighetsfordeling av vektinga. Basert på 1, 2 og 3 finner en modell for P av x lik x. Altså det som en stokastisk variabel er utstyrt med, den må vi da finne ved hjelp av 1, 2 og 3, så gjør vi en statistisk modell for det. Det er løsningen på problemet. Og problemet er, den karen der er ukjent, det betyr at den karen der er ukjent. P av x lik x, altså vektinga som en stokastisk variabel er utstyrt med, er ukjent. Det er et problem. Hvordan løser vi det? Jo, vi løser det ved tre steg. Tilfeldig utvalg, gjennomføring, altså observasjoner og målinger, beskrivende statistikk og da nøkkeltall. Og så, basert på 1, 2 og 3, så finner vi en modell for P1, og når vi er der, så er vi i mål. For da kan vi regne ut egentlig alt vi vil. Da kan alle slå på side 260 i PDF-kompendiet. Tar vi oss rett og slett en pause. Stor pause på et kvarter.